Jeg skal nå vise litt om bruken av inndelingsskift. Som jeg sa i en tidligere video, så bruker vi inndelingsskift hvis vi skal tvinge et dokument til å oppføre seg litt annerledes i enkelte deler av dokumentet. I denne filmen her så vil jeg vise hvordan du kan snu en side midt i dokumentet. Det kan også selvfølgelig være i slutten hvis du har et vedlegg som må være liggende, mens resten av sidene er stående, sånn som vi ser her. Hvis du snur en side, nå skal jeg bla meg til siden som jeg har tenkt å snu, og det er da en tabell på side 5 i dette tilfellet her. Og hvis jeg vil snu denne siden her, så er det ikke bare å gå til sideoppsett og si at den skal være liggende. Det som skjer da er at alle sidene blir liggende. Så da er jeg nødt til å gjøre noen grep for at det skal skje. Bare angrer jeg på den endringen jeg gjorde. Det som jeg er nødt til å gjøre, det er å si at denne siden skal oppføre seg annerledes, og da er jeg nødt til å bruke noe som heter inndelingsskift. Det jeg sier da, det er at på sideoppsett så skal jeg bruke noe som heter inndelingsskift her. Og det skal være sett inn et inndelingsskift og starte nye inndelinger på samme side. Så jeg deler inn denne siden her, sånn at den oppfører seg annerledes. Aktiverer jeg den. Men det er ikke denne siden og resten av dokumentet som skal oppføre seg annerledes. Det er kun den. Og derfor er jeg nødt til å si at fra og med denne siden her, så skal endringen ikke lenger være gjeldende. Så da er jeg nødt til å sette inn en ny inndelingsskift, kontinuerlig altså. Forskjellen mellom alle disse forskjellige skiftene, det kan jeg ta litt senere. Men i dette tilfellet her så bruker jeg den som heter kontinuerlig. Setter altså markøren før overskriften, setter inn inndelingsskift kontinuerlig. Og så setter jeg også inn markøren før overskriften her, og sette inn inndelingsskift kontinuerlig. Da har jeg gitt beskjed til programmet at denne siden er litt spesiell. Da kan jeg faktisk bare stå i den siden og velge liggende. Da kan dere se at bare denne siden her ble snudd, mens resten av dokumentet oppfører seg sånn som jeg ønsker. Det er å snu en side midt i dokumentet.